Frisparket kommer fra... fra Osvald. Og det er mål. 1-0 til Norge. Osvalds innlegg. Vi får nå om igjen her, keepere. Vel 25 meter skjold. Sørloth skyter, han skyter godt. Gøran Sørloth, 2-0 for Norge. 33 minutter spill. Hans sjette landslagsmål er det vel. Harito har ingen mulighet til å redde. Se her! Helt bort ved stopp. 85 for å finne en VM-seier på mer enn ett mål her. Da vi slo Jugoslavia med 3-0. Og nå leder vi 2-0, og Bratseth kommer. Og går igjennom at han bruker farten sin. Går alene med keeper, og skyter i gallen! Hvilken soloprestasjon er Rune Bratseth? 3-0! Kom bak fra Rune Bratseth. En herlig scoring, må vi ha lov til å si også her. Med 3-0. For AEK, som altså er årets seriemestre i gresk fotball. Straffe gjør til Aft. Og så er det Sandli i mål. På en kontering så er det redusering. Var det det?